Innerst i Arnavågen ligger Arna stasjon. Her Jernbaneverket sammen med entreprenør J.V. Skanska Strabag i full gang med å bygge en ny tunnel fra Arna, gjennom Ulriken og til Fløen og Bergen på den andre siden. Og fra høsten 2015 skal det for første gang i Jernbaneverket brukes en tunnelboremaskin, en TBM, for å drive de totalt 7,8 kilometerne fra Arna til Fløen. Denne enorme maskinen skal gnage seg gjennom Ulriken og lage et tunnelløp med en diameter på drøye 9 meter, like ved siden av eksisterende tunnel. Men mer om det senere. For først. Strekningen fra Arna til Bergen er Nord-Europas mest trafikerte enkeltspor i tunnel. Hele 120 person- og godstog kjører på dette ene sporet per døgn, og kapasiteten på strekningen er sprengt. Med ett spor til vil ikke bare kapasiteten dobles, men det legges samtidig til rette for økt hastighet og en mer fleksibel ruteplanlegging. Dette prosjektet består av flere faser, men i all hovedsak to deler. Og del 2 av prosjektet Arna-Bergen går fra Fløen og inn mot Bergen stasjon. Tunnelen kommer ut her i denne fjellsiden, like ved dagens tunnel. Herfra skal det bygges 2 nye bruer, og det skal legges nye spor inn mot Bergen stasjon. I tillegg skal det blant annet ryddes opp i signalanleggene. Så tilbake til Arna. På det relativt lille anleggsområdet er det høy aktivitet gjennom hele byggeperioden. I tillegg til at Arna stasjon og området rundt skal bygges om, er selve Storelva lagt i nytt løp. Og det mens det bygges nye og større kulverter for å takle fremtidige nedbørskrav. Og så er det altså her selve tunnelen bygges ifra, og også hvor den enorme TBM-en settes sammen og kjøres inn i fjellet. Når den kommer hit, ca. 800 meter inne i fjellet, bygger den sin egen tunnel hele veien videre og gjennom Ulriken til Fløen. TBM-en som skal brukes på dette prosjektet er 150 meter lang og fungerer som sin helt egen fabrikk. Alt fra sprutbetong, bolting, bygging av sikringsbuer, legging av betongelementer og skinner, alt foregår fra selve maskinen. Den blir som en helt egen kjørende fabrikk inne i fjellet. Samtidig som TBM-en borer seg innover i fjellet, legger den skinner som den selv kjører på, samt et eget skinnesett for servicetoget som skal frakte blant annet betongelementer. Fjellet blir kvernet i ganske små fragmenter når en bruker tunnelboremaskin. Massene som borehodet produserer blir samlet inn bak i senter på borehodet og ført ned på et transportbånd som sender massene gjennom hele maskinen og ut. Etter planen skal tunnelboremaskinen se dagslys igjen i Fløen sommeren 2017. Da er det i all hovedsak en relativt rå og uferdig tunnel som er laget. Og frem til høsten 2020 skal tunnelen ferdigstilles og utrustes med alt av jernbanetekniske innretninger. Eksisterende tunnel skal også opprustes, og innen utgangen av 2021 er det planlagt at 2 topp moderne tunneler står klar til å møte både dagens og fremtidens trafikk.